Det tre ting vi glad for. Det ene at momsøkningen ikke kom nå. Det andre år på rad vi har klart å forhindre en momsøkning, til tross for at noen I regjeringen ønsker det. Vi også glad for at Airbnb må rapportere inn skattetall fra 1. januar for første gang. Og så det kommet 50 millioner kroner mer til bredbåndsutbygging I distrikta. Det bra for våre distriktsbedrifter. Men den store negative saken kuttet I markedsføringsmidlene. Reiselivet har siden 2012 og frem til I dag klart å skape 50 000 nye arbeidsplasser I Norge. Det har vi klart fordi vi har fått utenlandske gjester med mye vekst. Hvis vi nå kutter ut markedsføringen, så kan denne veksten som sysselsettingsmotor forsvinne. Det bekymrer oss, og det må vi fokusere på I arbeidet videre med statsbudsjettet.